Tre kalde karar. Eit vintereventyr i jorda fargar. Av Fridtjof Sølen. Boken kom ut for første gang under krigen, 9. desember 1942. Tilsynelaten er den en helt vanlig billedbok for barn om tre snømenn, men boken var også en kamuflert politisk satire hvor de tre representerer hver sin aksemakt, og de allierte blir fremstilt som solen. Boken ble ikke stoppet, men forfatteren ble innkalt til forhør hos Gestapo og rådet til ikke å gi ut flere slike bøker. For å lese mer om boken, klikk linken under.